Skal du lage deg en uteplass på hytta og synes det er vanskelig å velge materialer? Hei, jeg er Per Kjetil fra Minera Skifer, og det her er Skiferskolen. I denne videoen skal jeg vise deg hvordan du kan få til en enhetlig og vedlikeholdsfri terrasse ved hjelp av bruddheller, tråkkheller og terrengtrinn. På den hytta her så var det en litt utfordrende tomt i forhold til at det var et skår imellom svaberga rett ut for hytteterrassen. Det som ble en god løsning her, det var rett og slett å fylle opp det skåret med pukk, altså grove drenerende masser, som ble godt komprimert og ble til et underlag som var perfekt for å legge skifer på i løsmasse. Det falt seg veldig naturlig å velge lys oppdalsskifer. Det gir en fin kontrast til det mørke fjellet som tomta er omkranset av, samtidig som gir et naturlig preg i forhold til en naturtomt. Men kanskje det viktigste er at her får du en vedlikeholdsfri terrasse, som jo er perfekt på en hytte der du kanskje ikke har anledning til å være ofte nok til vedlikehold, for eksempel av en plen. En kjempeegenskap med oppdalsskiferen er jo at den magasinerer varmen veldig godt. Her er det brukt 3-4 cm tjukke skiferheller som varmes godt opp av sola og gir en varmeeffekt langt utover ettermiddagen etter at sola har gått ned. Samtidig så er denne såpass lys i fargen at du aldri brenner det eller det blir ubehagelig å gå på. Denne skiferen med naturoverflate er jo både sklissikker og selvfølgelig frostsikker. Den tåler jo vær og vind, og spesielt her som er ved sjøen og havet, så kan jo salttråke står jo nesten her når det er uvær. Men det er noe som ikke påvirker skiferen i hele tatt. Veldig enkel å bearbeide. Den har jo den egenskapen at den kan knekkes som glass. Altså riss og knekk. I tillegg så er jo konsistensen på skiferen sånn at den er veldig fin å forme enten med en hammer eller et bruddhellejern, sånn som det er gjort her. Skiferen er tilpasset sånn at fugene er relativt smal, samtidig som den naturlige formen er ivaretatt. Vi har videoer som viser hvordan du enkelt tilpasser bruddskifer. Link finner du i beskrivelsen under. I og med at oppdalsskiferen er veldig enkel og grei å tilpasse, så kan du leke det litt med mønstre og det uttrykket du ønsker. Du kan skape ditt eget uttrykk, egentlig. Sånn som her, så er det lagt standard store tråkkheller, på en måte som en rød løper ut mot sjøen. Og så er det fylt ut med bruddheller i et mer tilfeldig mønster. Denne røde løperen da, den går her imot ei trapp, som er av massive naturtrinn i skifer. Dermed er den sklissikker og veldig stødig. Og da tenker du kanskje at dette er jo noe som er helt håpløst å få på plass. Det er jo selvfølgelig tunge ting, men god planlegging, transport med bil, med ei kran for eksempel, få det lagt på plass med en gang, så er det der helt problemfritt. Skiferen her, den er jo tilpasset røft imot svaberga rundt. Og i overgangen imellom så er det planta sedum. Er veldig godt egnet plante til å fylle ut imellom skiferen og fjellet. Sedum kan du også plante i selve fuga imellom hellene. Vi har en video som viser hvordan i beskrivelsen under. Avslutningene imot fjellet var jo gjort på en måte veldig røft, samtidig som den følger liksom litt strukturen på det naturlige fjellet bak. Det er fylt med fin pukk, som er fint og passer godt som en overgang mellom fjellet og skiferen, samtidig som det er drenerende, selvfølgelig. Så at vannet renner rett gjennom her. Som en fortsettelse etter trappa er det lagt tråkkheller i et mindre format. De er lagt røffere ned i terrenget og gir en naturlig overgang til naturtomta. Skiferen er videreført til inngangspartiet for å få en rød tråd. Her er det brukt tråkkheller 80 ganger 120 cm på et startplatå, for å kalle det. Så går det her opp en bakke som består av belegningsheller i tykkelse 4-6 cm, i 30 ganger 100 cm i det tilfellet her. Veldig tjukke heller som gjør at det her blir stødig, i og med at det blir en bakke som er veldig praktisk i forhold til om du skal ha med deg trillebår opp, eller en rullestol for den del. Et lite tips det er jo å legge en ekstra stor helle akkurat foran inngangspartiet, om det er foran døra eller foran, som i dette tilfellet, en trapp.
Fordelen med det er jo at du får en veldig stabil, stor og ren flate foran akkurat der du skal gå inn. Gangstien fortsetter videre, også foran boden. Det er noe som da gir et veldig renslig og praktisk løsning, som gjør at du faktisk kan gå barbent fra hytta og inn til boden. Prikken over i-en på den tomta her, da, det er jo den massive skiferblokka som ble lagt her, som en naturlig avslutning mot en kant. Her er det saga kant som viser strukturen i skiferen på en veldig fin måte, kombinert da med en naturkant på hjørnet her. Dette er jo sånn spesial, men det er fullt mulig å få laget på bestilling. Her er fugene fylt med en fin drenerende løsmasse, som gjør at skiferen på en måte er selvrensende. Det kan regne mye, det er lagt selvfølgelig med riktig fall, og det kan komme mye regnvær. Det kan bli noen dammer som står på en liten periode, men alt rinner ut og ned i fugene og forsvinner. Her er det passet på da, at det er ikke fylt så mye i fugene at de er helt full. De vil også bli litt sånn komprimert over tid. Fordelen med at de ikke er helt fylt opp, er at du ikke drar med det masse utover skiferen. Tråkkhellene som er brukt her, er i størrelse 80 ganger 1,20 cm. Tykkelse 3-6 cm. Bruddhellene som ligger rundt, er i sortering store brudd. Det vil si at det går 1-2 heller per kvadratmeter. Det er litt viktig faktisk å få med seg, for det opereres med veldig mye forskjellige størrelsessorteringer ute i markedet. Tykkelsen er 3-4 cm. I og med at det er såpass tjukke heller og store heller, så blir det også selvfølgelig veldig stabilt. Det her ligger for evig. Vi har en egen video som viser hvordan du velger både størrelse og tykkelse på bruddheller i en link under. Når du tilpasser bruddheller, så blir det naturligvis en del avkapp i forhold til at de skal formes til. Her er alt utnyttet, blant annet til å lage en kant mot et bed, der mindre heller rett og slett er bare plantet eller stappet ned i jorda. Sånn som det her er lagt, med løsmasser både under og i fugene, så er det her et tilnærmet permabelt belegg. Det vil si at skiferen er mer og mindre selvrensende. Regnskur, vannet renner rett ned og ut. En trenger ingen andre avløp eller slukkonstruksjoner under. Veldig enkelt. Det blir et veldig sunt klima for skiferen. Det blir ingen misfarging av kalk fra betong, sånne ting. Den vil fremstå like fin og flott som den er nylagt for alltid.